Havørnungene blitt så store at de har begynt å trene seg opp til å fly. Sannsynligvis vil de holde seg i reiret i flere uker ennå. Og fremover nå så vil de bruke stadig mer tid på flygetrening. Vi er i Smølaskjærgården. Vi har besøk av Børge Olsen fra Køge i Danmark. Det var Børge som foreslo navnet Baronesse Barfot og vann navnekonkurransen. Høydepunktet på besøket er nok havørnsafari. Men vi benyttet anledningen til å vise Børge litt rundt på Smøla. Det ble tid til besøk på Veiholmen, Brattvær kirke, de spesielle gravstedene på Smøla og Hallarøya. Her blir vi vist rundt av væreier Sverre Taknes. Den gamle skolen på Hallarøya står fortsatt slik den gjorde da den ble lagt ned en gang på 50-tallet. Hørte du den lyden der, Børge? Nei, ikke jeg. Det var en kjell, som vi sier på norsk. Hva sier du på dansk? Skade. Det er en strandskade. Strandskade? Ja. Men det er ikke strandskaden som er grunnen til at du er kommet til Smøla i dag? Nei, det kan man visst godt si. Det tror jeg. For den som ikke vet det, så er Børge Olsen, han kommer jo fra Danmark, det har du hørt allerede nå. Men han er jo den som kom på det praktfulle navnet Baronesse Barfot, og derved så får han som premie en tur ut på ørnesafari. Men fortell oss litt, Børge, hvordan du kom på det navnet Barfot? Ja, det var jo litt fordi at det var jo en baron blå som jeg så kom inn og tittet på. Og så kunne det vel egentlig godt passe med en, altså nå i Danmark så sier man baronesse, ikke? Men det... Det gør man så også her jo. Og så kunne det så passe med, at hun ikke havde jo nogen ring på fødderne. Så kunne det måske være en idé med at baronesse Barfot. Og så kom du altså på Smøla i går fra mørke Danmark, vet du, til lyse Nordmøre. Ja, men vi har jo så i Danmark noget, der hedder De Lyse Nætter. Og de er jo startet her for, altså det er jo samtidig med, at midnatssolen den gør sit indtog her i Norge. Og der har vi så det, der hedder De Lyse Nætter, og de følger faktisk lidt den tur der rundt, og så igen slutter, når det hører op. Så vi har ikke det der mørke mere i Danmark på den tid. Men du forstår dig på havørn, og du har ført med. Er det sådan, at du er specielt interesseret i fugler? Nej, altså ikke specielt, men mine forældre havde jo et lille landsted, hvor vi havde dyr, ikke? Og fra jeg var 8 år sådan, og så op efter, ikke? Der har min far og så mig, vi har så passet det jo ind til jeg kom i lære som maskinarbejder. Og det, der kom jeg i lære, da jeg var 16 år, og det er sådan det, der har gjort. Og så er det så mere og mere efterhånden, som det sådan har været fritid, det er ligesom med naturen, og så dyr, vilde dyr og sådan nogle ting, jeg har interesseret mig for, ja. Og så må vi jo kunne nevne at du har en kone som er en liten ekspert på fugler, da. Ja, det kan vi vist godt sige. Det tror jeg godt, ja. Der er hun helt suveræn med det der. Det er helt afgjort. Det har hun, og hun tager ikke nogen steder her, uden hun har sin fuglebo med, og det har hun gjort i ja, mange, mange år. Men hvad synes du om et sådan projekt om at sende direkte fra et havørnreir, og hvordan fandt du i hele taget ud af det i Danmark? Jamen, jeg synes jo, det er fantastisk, at man kan gøre sådan der, uden, og det mener jeg virkelig, uden at genere og uden at gribe ind, fordi man har jo ikke på nogen måde grebet ind over for de der vilde fugle der overhovedet. Der er ikke noget, der i hvert fald siger mig, at de mærker til, at det der kamera, det er der. Uanset om vi så ser, at de sover, eller er vågne, eller de kommer med mad og spiser mad, eller fordeler mad, det, jeg kan slet ikke se, at der skulle være noget i det, så ja, ubemærket som det egentlig er.
Men hvor fant du adressa til den lenken der hen? Ja, det fant jeg fordi at siste år, da var jeg jo med på det nede på Lolland på Pantheon. Og der var så en her opp fra jer, der skrev adressen på det link til jeres webkamera. Og det må jeg så innrømme, det tente meg lige med det samme. Det var simpelthen så flubberflott, og det var helt fantastiske flotte billeder, der ble sendt. Og det var modsætning. Det må jeg så lige indskyde, fordi at i Danmark er det ornitologisk forening, og det er kun faktisk de frivillige bidrag, der driver det. Og det har jeg sånn litt forståelsen av, at der har I det noe bedre uden å... Vi har litt bedre bilder, vi kan si det. Det er helt sikkert, at det har jeg, og det er også fantastisk. Det er det altså. Havørna i Danmark trives, og vi trives godt her på Smøla. Flott vær har vi fått, og det er du kanskje som skal ta æren for det nå, har tatt med sommeren opp til Smøla her? Ja. Det er jo 14 dager siden, at Svein han lovede, at det der vær, det blir sådan der, den dag vi skal derud, og det har han jo holdt. Så der er jo kun tommen opp, jo. Ja. For vi skal straks ut på havørnsafari, og da får du sikkert se Baronesse barfot. Ja, jeg har gledet meg en hel måned. Anne-Marie Solvang vokste opp på Aspøya på 50-tallet. Etter noen år i Molde og senere Oslo, så flyttet hun til Tynset i 1977. Der bor hun fortsatt. Det var Anne-Marie som gjettet riktig dato på når det første egget ble lagt. Og 25. mars, da satt du nå og følte meg på TV nå, for det var liksom den datoen du tippet. Ja, jeg satt foran PC-en og så på utover kvelden litt, og da så jeg at det var noe på gang, så jeg skjønte jo at det var riktig dato. Men hva har det vært for deg å se på det havørnreiret? Har det gått med mye tid? Gått med alt for mye tid. Så jeg har sagt at det er liksom Facebooken min det da, for jeg er ikke på Facebook. Nei. Men det har vært en erstatning for det kanskje. Men jeg har brukt veldig mye tid på det. Så egentlig så tror jeg skal trappe ned noe litt. Du trapper ned noe etter at vi er ferdig med naturen her. Etter vi er ferdig med naturen. For nå skal vi på ørnesafari, og du skal få forhåpentligvis treffe ørnene som du har ført med. Ja, det gleder jeg på. Hvordan blir det å få sett dem live da? Jo, det gleder jeg meg på. Mm. Jeg håper de ikke kommer alt for nære selvfølgelig, men de kommer ikke opp i båten. Nei. Det tror jeg skal gå bra. Så er det tid for havørnsafari. Espen Lidahl fra Smøla Naturopplevelser er guide på turen. Og den første ørna vi får øye på er Baronesse Barfot. Havørna som Børge ga navnet til. Ja, en av to, men jeg vet ikke hvilken ennå. Vi får se, den kommer hitover da. Så det gikk ikke lang tid. Så da får vi se. Dere har jo følt med det. Det er så godt at jeg slipper å forklare dere hvordan vi ser forskjell på han og hun her da. Det skal vi gjøre. Jeg skal finne ut av det, jeg. Det er ørnvind i dag, så. Det er litt sånn varmt vær og litt vind. Det er helt perfekt for ørnene å ligge akkurat som de gjør nå. Ligger og koser seg på vind og bruker ingen energi. De bor jo sånn at søver de som får vinden, ikke? Ja, ja. Ja, nå kommer hun. Det er Baronessa. Ja. Så det var din ørn, det? Ja, ok. Ja, det var hun også, Baronessa. Ja, ja, ja. Etter at Baronessa hadde hentet fisken, så fløy hun inn til reiret med en. Masse god mat til sultne havørnunger. Kjem ut rett på siden av båten. Ja, farøya. Ja. Fisken ligger frempå her nå. Og du kjenner den så godt at du ser at det er han. Jeg vet det er han, ja. Kjem igjen. Jeg synes han er fint.
Det er jo ingen so da, så har du ingen garanti. Så selv om vi har trenet hardt, så er det fortsatt ville fugler. Han flyger så fort han skal jage nå. Må vi følge med. Nå skjer det et eller annet. Nå skal han stjæle nå. Nei, det der er en ung fugl. En ung ørn som er inne i territoriet. Og da kommer den andre ut og skal jage den. Kommer ut fra venstre her. Ja. Hører vi hvem ropa? Det var en han som ropa. Den er litt lysere i målet enn hun også. Nå ser vi mye brunere i fjøra. Så den som sitter der, den er eldre enn 5 år, for den har den hvite halen og lyst hode og gult nebb. Mens den som kom inn, den var 3 år da. Men i alle fall yngre enn 5 år, da har de sånn mørkere fjærdrakt. Ja. Og da, før de blir 5 år, så er de fortsatt ikke territorielle. Så den inntrengeren, den har ingen partner, og ikke noe eget leveområde da. Så da er den på en måte ikke det samme frykte som en voksen da. Akkurat den tiden her på året, så er det få unge fugler som er til stede i det her området. For de fleste drar bort fra her området på sommerstid, og da drar de nordover. Så tilbringer de sommeren i Nord-Norge og Finnmark, så kommer de tilbake hit på vinteren. Så det er ikke så ofte vi ser unge fugler ut på tur nå da, på sommeren. Anne-Marie, hva sier du nå? Nå er vi omringet av ørn her. Ja, tenk på det. Ja, det her er helt fantastisk. Det skulle få være med på det her, ja. Og du har fått sett en Harry H. Harry H. Og Baron Blå. Ja. Ja. Nei, Baronesse var det vel, ja. Kona til en Harry H. Ja. Og naboparet. Ja. Og fremmede ørna som har kommet inn og prøvd seg. Slåss opp i lufta. Ja. Så det, nei, det ble helt topp. Ja. Alt i løpet av en liten time. Ja. Helt topp. Men som MFK-supporter da, er det en Harry H. vi holder en knapp på da? Ja, det må vel være det. Ja. Ja, syns det. Og til helga så er det oppgjør mot Rosenborg. Ja, det er det, vet du. Ja. Skal vi tippe noen resultater da? Ja, vi tippet jo 2-0 til Molde selvfølgelig. Ja, vi gjør det. Vi får se hvordan det går. Ja. Ja, Børge, vi er kommet i land etter en 2 timers ørnesafari, og kan du fortelle hvordan er inntrykket? Ja, men det er jo helt fantastisk. Det er overforventning under alle omstendigheter. Det kan jeg slet ikke beskrive. Ja, for vi fikk se ørner. Ja, det, og jeg har ikke talt dem. Jeg aner ikke, hvor mange der er, men der var i hvert fall mange. Det var i alle fall 6, talte jeg. Ja, det. Men den første hadde du et spesielt forhold til. Ja, det er godt, og det var så inden for de første 5 minutter. Det var helt fantastisk, hva hun lige dukket op der. Ja, for da kom baronessen. Ja, ja. Det var det, jeg handlede om, jo. Det vil tro at det prosjektet her er veldig viktig for næringslivet på Smøla. Det er bra reklameeffekt. Det er veldig fine bilder, og vi ser det flotte landskapet. Så det må være helt topp. Nå er Børge tilbake i Danmark og Anne-Marie på Tynset. Men livet i reiret, det går videre som før. Havørnungene er nå snart 8 uker. De har god tilgang på mat, og de vokser fort. På tk.no sender vi direkte fra havørnreiret hele døgnet. Her kan du få med deg livet i reiret til Baron Blå og Baronesse Barfot. Og er du heldig,
får du se at ungene flyr ut. Kanskje om bare et par uker fra nå.